var vi på mitt ut på vannet. Å, herregud. Oi, oi, oi. Hva det som skjer? Hva det som skjer? Får du bilder av det her, Kurt? Ja, jeg har glemt å stille noe. Åh, fytt, det grisen. Oi, du store alverden. Det ble lyst. Hva fy faen får du lyst opp? Det ble helt lyst. Jeg må røse meg. Det er jo, jeg brenner jo ut. Jeg skjønner jo at folk var redde her. I førtida. Nei, du verden. Å, se på det her! Oi, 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 oi. Fy faen. Ja, det gikk det over. Ja, da må vi sensurere, Kurt. Jeg vet ikke om han trykker på hele satansknappen. Da må vi sensurere, Kurt. Hva for noe? Nei, hvis man skal legge ut det her på noe. Oi, bare skap. Sosiale medier. Ja, vi er nå i Nord-Norge, så vi vet nå hvor vi er. Utenfor Ring 3, så det er lov å snakke sånn. Jeg tror at vi prater nordnorsk på en film. Ja, ja, det var det. Utfordring 3 er alt til at, ikke alt, men sånt, ja. Hva er heftig? Glemte du å ta en sånn still, eller ikke bare? Nei, det her ble bare filming da. Du konverterte helt den, filmens verden. Ja, sånne her raske nordlys som det her er jo egentlig best å få på film. Da skjønner folk at det skjer noe, at det er på ordentlig det her. At vi ikke tuller med dem når vi legger ut bilder på interneten. Ja, den busslasten som står her borte, den fikk virkelig noe igjen for pengene sine. Se der, nå starter han på igjen. Jeg har ikke mer film igjen. Har du for maks? Ja, den filmer i 3 minutter. Nei, den roer seg litt. Ja, ja. Det var alt for denne gang. Ja, du kan egentlig bare kjøre hjem igjen. Ja.